Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Neisan, da var den på plass igjen, gitt. Neisan! Tveisan! Neisan. Nå er det livesan. Ja. Og nå er det direkte san her i P3. Radioresepsjonen altså på plass etter en ufortjent sommerferie, som vi pleier å si. Forrige uke var det, så vidt jeg fikk med meg noen slags som-off-sendinger. Ja. Men det er jo ikke, kan ikke sammenlignes med live-sendinger. Nei, det er jo gammelt oppgulp som noen har bare klippet sammen for å opprettholde vår karriere, og sånn sett er det jo veldig sympatisk da. Ja, det er jo det, og det er jo med på å bygge merkevaren radioresepsjonen, for jo mer du hører om merkevaren radioresepsjonen, jo mer vil du ha den på minnet og fortelle om konseptet til andre folk du møter på eventuelt gata. Jeg merker at jeg er rusten i faget. Det minner meg veldig om sommeren mellom 5. og 6. klasse på barneskoletrinnet, da jeg faktisk glemte hvordan jeg spilte blokkfløyte, bare i løpet av de 8 ukene vi hadde skoleferie, og jeg var ganske god både på pæretre og brandbil før den sommeren, for å si det på den måten. Tore Sagen, du er så god med bilder og minner og nostalgi. Vi må også introdusere den bruneste Tjøstheim jeg noensinne har sett. Ja, det blir Bjarte Perlus. Hei, god dag. Du er også politisk brun, i tillegg til å være brun i fjeset. Nei, ikke så politisk brun som du er. Men du har blitt veldig politisk brun i sommer, hvis det er lov å si at man på en måte har opparbeidet seg. Ja, hvis man endrer et politisk standpunkt. Slutt med det. Det er ikke det nye. Nei, det er ikke det nye. Man må ikke være på seminar for å finne på det der. Nei. Det er sant det ikke kan finne på nesten. Nei, så det skal vi ikke... Det, vi begynner ikke med det. Nei, ok. Men brun både i innvendig og utvendig, Bjørte? Ja, hu og ræva, for å si det sånn. Ja. Men faktisk, gul i håret, ja. Hvorfor det? Det er ikke gul... Å, er det gult? Ja, gul, hvitt. Ja, jeg tåler ikke sol, eller håret mitt tåler ikke sol, så det blir veldig bleket av det, da. Mm. Du, det minner meg om en ting, apropos det der brun i hu og ræva, for i sommer så jeg, jeg bare foregripe siste 24, ja, eller siste 152. Kanskje du skal spare for en såpass god historie. Ja, det er sant. Men du har kanskje tenkt på noe annet i siste 24 som vi ødelegger for denne brun i hu og ræva? Jeg føler nesten du har fortalt hele historien allerede, for hvertfall, for jeg har nemlig hørt historien tidligere. Ja, men lytterne har ikke hørt noe. Nei, jeg vet det. Hvis med stikkordene brun i hu og ræva, så kan man jo lytterne lage sin egen historie, og så får vi høre fasiten etterpå, kanskje. Absolutt. Fordi du har lys i håret, og Rutger Hauer er nærliggende å tenke på. Altså, skuespilleren er vel tysk skuespiller? Ja. Du har fått røde prikker i panna, mens du på en måte bare er brun i hele panna. Ja. Hvis vi ikke vet om Rutger Hauer er... Nei, da kan man gøgle det, altså. Han er vel nok så lys i håret i den science fiction-filmen Blade Runner. Ja, og i Haikeren er også en lys i håret, tror jeg. Ja, lys der også. Ja. Men det er altså så deilig å være sammen med dere igjen, gutter. I like måte, sammen med dere så utrolig mye. Ja. Tore, sammen med oss, ja, utrolig mye. Nå har jeg jo møtt dere opp til flere ganger i løpet av ferien, så jeg har aldri fått tid til å kjenne ordentlig på savnet. Så svaret er nok nei, jeg har ikke savnet noen av dere. Vær med på spillet da, og liksom si at jeg savner. Jeg kunne vært med på spillet, men da ville jeg løyet, og løgn, det er ikke min sterkeste side. Nei, da, alt er klart her. Vi sitter her med kaffe og glidemiddel, hadde jeg på å si. Og her er duket for to lettbeinte timer med såkalt RR-underholdning, frem til klokka blir 1. Men i dette såkalte stik så er det vel viktig å si at vi har en premiere i dag. Ja, vi har en premiere. Det er veldig viktig å si. For vi, denne vintesten. Ja, det ble for døft. Den er ferdig, vi gjorde oss ferdig ordentlig. Altså, jeg har flere ankepunkter mot vintestens gjennomførelse, blant annet at NRK antageligvis ikke er rette arena å gjennomføre en sånn test på, og grunnen til det er økonomi. For vi fikk bare teste viner som lå slura rundt 100 kroner, og da får du en viss konformitet i smaken, og noen ganger så må man kanskje fleske til med en som koster 300, nå må du betale for det selv, og sånn kan det ikke fungere. Og det er vel også et poeng at det er alt for mange viner. Og så er det problemet som vi har snakket om mye i testen nå, at vinene de ser ikke spesielle ut. At det er sånn, hvilken vin er det? Er det den blå eller den rød? Ja, det er ikke sånn. Nei, det er bare sånn, det er den med litt ornamentet fra 2004. For det er liksom for eksempel med brus, altså kjenner du igjen liksom 7-up-flasken liksom, hvis det er det du mener. Ja, kjenner du med Fido Dido- karakter.
karakteren som de har laget i forbindelse eksempel, med 7-Up. Ja, og Casino, sitronbrusen, eller, og så videre. Ja. Da kjenner de flaskene. Det er vanskeligere med vin, for det er så like. Ja. Så vi har altså avsluttet vintesten, og det betyr det at vi har to vinnere. Får høre. Men nesten si det da. Ja, ja, det synes jeg du skal si. De som vant vintesten i radioresepsjonen var altså på hvitvinsiden Jean-Marc Brocard Saint-Brie Sauvignon fra 2010, og den er da fra Frankrike. Du hører jo bare på uttalen der at det er grunn nok til å legge ned den spalten der. Uttalen er det ikke noe å si på vel? Oh, nei, nei, okay. Det er sikkert noe å si på den. Ja, men jeg tror folks flest blir imponert. Ja. Folks flest blir nok imponert. Folks flest blir imponert. Og på rødvinsiden da også kan vi gratulere Tinto Gran Reserva Faustino 1 Rioja. 19... Ja, det var god. 94, og ja. Det er en spaniak. Det er helt sikkert rart at en sånn en skulle stikke av med førsteplassen, i og med at Italia og Frankrike er kjentere for sine viner. Ja, men, det spiller ingen rolle, det spiller ingen trille det, så det skal være litt overraskelsesmoment ja. I det. Men apropos stikker, det var vel vår sjef Vilde som stakket med den flaska etter hva vi hadde testet. Ja, men vi hadde en fast regel, og det var at etter at vi hadde tatt våre små slurker, så satte vi den bare på pulten hennes, så tok hun med seg hjem og drakk seg pære hver eneste. Men hun gjorde hvis ikke, drakk seg ikke pære, hun puttet de på sånne isterlingsposer, og så fryset, frosset den. Frøs alkoholmisbruk? Nei, altså du kan bruke de såser, ikke sant? Da kan du ta løs en senere til å bruke såser. Ja, ok. Ja, ja, ja. Eller sauser, da, som jeg egentlig sier. Så hun fikk relativt fullt kjøleskap etter hvert. Hun fikk relativt fullt kjøleskap etter hvert. Litt brusende, ja. Ok, litt brusende er vi. Ja. Men vi har jo to timer på å komme oss på. Ja, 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 absolutt. Ja, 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 ja. Vi skal så ha... Ja, hva skal vi ha i stedet for en vintest? Radioresepsjons internasjonale dufttest. Ja, det høres døst ut. Det høres døst ut. Det er en senkveld i det. Men, det er litt senkveld i det, ved første ørekast. Men etter hvert så tror jeg man skal bli ganske glad for på når det kommer til parfyme og duft, og for det er all slags duft jeg snakker om her. Ja, ja. Alt fra WC-blokk til luftfrisker og den dyreste, flotteste parfyme. Mm. Det er jo noe folk kan relatere seg til. I hvert fall så var det det vi sa på seminaret. Ja, og det er jo, for de fleste bruker vel en form for duft i hverdagen sin. Alt er duft, som jeg pleier å si. Alt som er, alt som duft lukter, er. Alt som lukter skan, ja, duft er. Duft. Ja. Og vi omgir oss med dufter, gjør vi ikke? Jo, vi gjør det. Ja. Planter, tepper. Ja, vi skal ikke teste planteduft. Nei, ok, men jeg sier det for å poetisk legge frem hvor mye duft det finnes i samfunnet. Men på et eller annet tidspunkt så må vi vel gjøre sånn som vi gjorde da vi hadde vår internasjonale tissetest. Ja. Da la vi mikrofonen eller la vi ledningen helt inn til toalettet og hadde mikrofonen der inne. Mm. For der kan det også lages duft, og den må lages der inne, og en av oss må kanskje inn der og lage duft. Også må vi... Men blir ikke det for morsomt? Blir ikke det, blir kanskje for morsomt. Jeg stopper det litt, ja. For jeg vet ikke om dere husker at vi var på seminar, og vi satt og snakket om dette her, og vi har snakket om det for ett minutt siden også, at det skal ikke være blomster og bæsjelukt, det er ikke det. Oh, det, er, altså, det skal være deodorant, produserte godlukter skal det være. Men det kan jo, altså, de som lager parfymer, de må jo hente inspirasjon av duft fra et eller annet sted. For eksempel brakkevannet på Holmlia. Det er ikke inspirasjon til duftspalten vi skal ha. Det er duftspalten. Det er allerede ferdig dufter. Det minner meg om at jeg så en dokumentar en gang der de leite etter sånn duft nede i jungelen og sånn, og da svevde de over med sånne små helikopter over trærne. Dufthelikopter, ja. Så de fanget opp luft i... Nei, duft, mener jeg. Og så kjørte den tilbake til duftsentralen hvor de jobbet laboratoriet. Det videreutviklet duft. Fy søren. Vi skal altså lukte på en Det er ikke senkveld i det, fordi de har ikke sånn type tester. Ja. De er mer sånn der, hvem er best til å nikke? Og sånn, ja, ok, glem det da. Vi skal i hvert fall lukte på to dufter i dag, og så skal vi se da, lager vi en liste, og så blir det en slags skår og sånn da. Ja da, det blir skår og sånn. Vi skal også ha postkasse. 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 Den har vi med oss, den har vi hatt med oss hele veien. 1987 koloresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har et spørsmål til denne kassen. Kassen. Noen temaer som frister i dag, Bjørte? Er ferie og fritid har jeg masse peiling på nå. Ikke sport og fritid? Nei, ikke så mye sport. Jeg kan ta underholdning, kunst og litteratur og kultur. Ja, høst og mennesker. Ja. Så, ellers alt du måtte finne på å spørre om. Da kan vi si at vi offisielt er i gang. Vi begynte med B.O.B. og So Good fortsetter med Ikona Pop og I Love It! P3 Dette er radioresepsjonen. Den her har blitt spilt en del på P3 i sommer, for det har jeg nemlig hørt litt på P3 i sommer, jeg. Og da man hører på P3, eller når man hører på P3 i sommer, så hører man den låta her. Ja, det gjør man helt klart, og den stikker seg veldig ut, for den er hard og kald, og dansbar som faen. Ja, den er dansbar som faen. Ja, jeg nesten hadde fått lyst til å danse av den. Ja. Det var Ikona Pop med I Love It i nypremiere høstpremiere-sendingen av Radio-Sentrum. Ja. Ja. Vi har jo lagt en sommerferie bak oss, og det er sikkert utrolig mange som er
ekstremt nysgjerrig på hva vi har bedrevet denne, altså disse seks ukene. For vi har vært borte for seks uker. Ja, for det var en uke med forberedelsestid også, og så fem uker med ferie. Ja, riktig, Tore. Ja. Jeg vil gjerne begynne, hvis det er ønskelig. Ja. Ja, jeg kan godt begynne. Jeg har hatt en relativt, jeg har tatt det forsiktig denne sommerferien, litt fordi jeg har fått barn og så videre, og usikker på hvor mye man kan, ja, altså i skapelsen, ja, unnfangsene. Ja, Pøket. Pøket, absolutt har jeg gjort. Og jeg har vært en tur i mitt nærmeste ferieland, Kroatia. Nå trodde jeg det var Norge. Ja, det er mange som tror det, men det er Kroatia er faktisk enda nærmere. Og der var jeg i en uke, og utover det så har jeg ikke vært på noen utenlandsferie, men små hytteturer innimellom og rundt omkring i Oslo-området. Hva med kahytter? Ingen kahytteturer. Ikke vært i noen kahytteturer. Ikke vært på kahytteturer, nei. Nettopp. Men, oppfølgingsspørsmål, vær så god. Ja, litt oppfølgingsspørsmål, for jeg har lyst til å si bare en ting, fordi det skal sies at du dro til ditt nærmeste ferieland, Kroatia, et sted hvor Bjarte har vært en del i mange somre. Bjarte er borgermester, han, i den byen jeg var i. Så vidt jeg vet, så er han det. Han er det. Men var det sånn at du spurte Bjarte før du liksom bestemte deg for å dra til nøyaktig samme by, og i samme nærområde som det Bjarte skulle feriere i, samme tidspunkt, spurte du Bjarte, er det greit at vi drar, eller bare bestilte dere tur? Faen, skal jeg fortelle historien. Det som skjedde var at jeg var i Beit for et sted å dra på ferie, og så visste jeg at Bjarte skulle dra til dette stedet hvor han er borgermester, naturlig nok. Borgermester må jo være til stede innimellom. I hvert fall et par uker i løpet av et år. Ja, absolutt. Så, og jeg kom ikke på noe bedre enn å spørre Bjarte om jeg kunne også få komme til stedet. Du, det var et spørsmål der. Nei! Jo, det var et spørsmål der. Ja, ja, ok, ja. Og så, og da, og Bjarte var veldig positiv til det, og da lagde jeg en slags overlappingsplan, som var at Bjarte da skulle på en måte få ha ferie en liten periode og ta hånd om da forefallende arbeid som borgermester i denne byen. Og så kom jeg og min familie og overlappet da. Overlappet da. Men det som skjedde jo da, for jeg skulle jo dra hjem på et eller annet tidlig tidspunkt når Tore hadde vært der et par-tre dager, men så var det jo bare dritt å være hjemme, så jeg tenkte at jeg blir her en stund til. Vanlig person, da, vanlig, byen, person. Sånn, vanlig person. Når man har penger til det, så gjør man sånne ting. Absolutt. Du har jo også, så vidt jeg har forstått, Bjørte, hvis du var ferdig på en måte med... Det spørs om folk har flere oppfølgingsspørsmål, og så videre. Nei, jeg skulle liksom fortsette, for jeg har hørt selvfølgelig uendelige historier om denne turen til Kroatia, i ditt sider kjedsommelige. Ja. Jeg tenkte, jeg drar ikke på ferie med mine to nærmeste kolleger. Hvorfor ikke? Nei, men det er fordi det liksom, jeg kan være godt å få litt fri fra dere også. Okay. Men jeg har hørt rykter, Bjørte, og kanskje du har lyst til å fortelle historien om at du har fått et nytt tilnavn i løpet av sommeren. Kanskje jeg ikke vil fortelle historien? Kan jeg få si navnet? Ja. Bare få si navnet. Ditt nye tilnavn er Baby Ananas? Ja, det er hvorfor det. Har du blitt kalt, hvorfor blir du kalt Baby Ananas? Altså, hvorfor blir du kalt Baby Ananas? Det er fordi at... Jeg burde kanskje ta og tenke, jeg burde, fordi at da vi møttes da i denne byen, så kjente selvfølgelig Bjarte til den beste pizzarestauranten i denne byen. Byen heter Rovinj. Heter den, eller heter den Rovinj? Nei, heter Rovinj. Oh, ja, okay. Da møttes vi på denne pizza-restauranten. Pizza, det er sånn det skrives, men uttales pizza. Og da jeg kom dit, så var jeg der, så kom det da en serveringsdame, alle hadde satt seg rundt bordet, og så... Fin, eller? Vortet det. som jeg innbytte, det er alltid sånn jeg trodde at de er i Kroatia. Er, helt, ikke, er alle vortet det? Ja, ja. Nei, på ikke denne alle. Restauranten er alle vortet det, Bjørte. Ja, okay, det kan du ikke komme unna. Okay. Alle har en vorte i fjeset, og vedkommende spurte alle da... Alle har en hemmelig drøm. Alvar Flatlands Alle synger i dusjen fra 1992. Jeg tar en råsjans på det. Og så spør vorte hva jeg ønsker å spise. Ikke si vorte, jeg mener dette er veldig, de veldig hyggelig. På. Ja, men de som går rykten, og så plutselig så får de vite det. Verden er ikke så stor. Nei, er det sant? Kan de få vite det? Det i hvert fall så spør vedkommende... Fru vorte, hva jeg ønsker å spise, og min ledsager. Eller jeg som er ledsager, det vet ikke jeg. Jeg har aldri skjønt hva begrepet en gang innebærer. I hvert fall, så, og jeg svarer, velger pizza og så videre, og så ser hun da på Bjarte, og da trenger ikke Bjarte engang å si noe, for da sier hun bare Baby Ananas. Baby det må jo forklare. For det som er spesielt i Kroatia i forhold til Norge, er at når vi skal velge størrelse på pizza i Norge, så har vi kanskje liten, medium, stor, eller absolutt. Medium, absolutt. Big, small. Men i Kroatia så har de et helt annet system. Der heter den minste, den heter Baby,
Og den store, den heter medium. Så den største heter medium, ja. Og den minste heter baby. Ja, og du spesielt. Gikk da for den baby-ananas. Ja, baby-ananas. Ja. Det er altså skinke og ananas på den pizzaen. Ja. Også ikke baby-skinke. Nei, ikke baby-skinke. Baby ham? Det er ikke jeg som har funnet på dette baby-ananas. For det står i menyen, den pizza. Nei, det, ja, det er de som har laget menyen. Mm. De har en pizza for eksempel som heter Go-Go, og så har de en pizza som heter baby-ananas, og den er ananas skinke på. Vi er ikke interessert i alle pizzaene på denne restauranten. Vi er interessert. Ja, du, de peker på den når du kommer inn i den pizzarestauranten, denne pizzerien, peker du på, så sier de baby ananas. Ja, tenk at det finnes et sted i verden. Altså, tror du det finnes noen andre mennesker noe sted i verden som kan dra inn på en restaurant på, altså, langt tusenvis av kilometer fra der de bor, og så kommer det en lokal person og sier bortete. Baby ananas bortete til vedkommende. Ja. Det er ikke mange som har klart det på rundt. Det er, der er du veldig heldig. Og det, så vidt jeg vet, så husker de det også fra år til år. Så de sa også, dette, jeg har ikke hørt den historien her før, fordi Tore, du har ikke vært der nede for å bevitne det tidligere. Det er riktig. Men du, sikkert hvert år når du har vært nede i Kroatia her, så har du blitt kalt baby ananas, så har du ikke sagt det til oss. Nei, jeg blir ikke kalt det, men jeg har sagt det til meg. Ja, okay. Men du må jo se humoren i det at noen sier baby ananas til deg med en gang, den første gang du ser det. Absolutt, det er massevis av humor. Hvis jeg fikk velge et pizzanavn til meg selv, ja. Pigs Knøkle. Ja, Pigs Knøkle. Fra, det er vel Dolly Dimples, er det ikke det? Jo, det er jeg tror det. Ja, jeg vil nok bare kalle meg for skinke og ost, bare for at folk ikke... Ost blir ikke nevnt. Det blir aldri nevnt. Men noen ganger så synes jeg... Nei, det er sjelden det blir nevnt. Men hvis jeg skal ha stand-up om det, så er det sånn tomatsaus, skinke og ost. Jeg synes ikke du skal kalle meg for skinke og ost. Nei, jeg nevner jo ikke. Altså, hva er det, hva slags pizza er dette? Bunn. tomatsaus, skinke, ost, krydderier. Det er jo det er forskjellig praksis der, altså faktisk. Ja, men det er ikke mange som sier bunn. Nei, bunn sies bunn, nesten aldri. Nei, nei, nei. For da sier man ofte pizza i stedet for bunn. Ja. Skal jeg si noe om andre ting som jeg har opplevd? Ja, gjør du det. Sommer, ja. Skulle ikke du fortelle en liten historie? Det var baby ananas-historien, det. Det var det, jeg fortalte den for, ja. For i går så var jeg ute og spaserte tur i Oslos gata. Dette vet jeg. Ja, og hvem møtte jeg? Hvem møtte du? Jeg vet det. Etter bare et humor i et først. Ja. Rita Ottervik. Altså, ordfører Trondheim? Ja. Nei, jeg møtte selvvis det Biggie. Men, og hans ledsager Erik Sagen. Fy søren! Det visste vi. De var ute og gikk, ekvipasjen Biggie og Erik Sagen. Yes. Jo, og han går ganske fort, Erik også. Han, ja, om, tusen takk. Skal jeg si hvor fort Erik Sagen går? Ja. Han går like fort som Biggie. Fordi han vil aldri at båndene til Biggie skal bli stramt. Han må alltid gå i hans tempo. Så hvis du skal gå tur sammen med Erik Sagen, så må du gå i Biggies tempo. Og det er et tempo jeg ikke setter pris på selv, for det er litt for fort for meg. Okay. Så jeg skal ikke gå sammen når vi skal gå tur, da. Jeg må gå like fort som Biggie. Han er såpass hard på det. Ja, men det stemmer. Erik også ble trent for at de sier at han var svett i pannen, og de gikk unna. Det var jeg også. Trent er ikke ordet. Altså, Olav Tufte er trent. Erik Sagen er ikke så trent. Men du hender jo at du møter vår far, Bjørte. Ja, ja, ja. Begynner du å bli lei at han kaller deg Dr. Watson? Nei, vet du hva? Jeg synes det bare... Men du synes ikke det er noe morsomt når lytterne kaller deg det? Nei, men det er jo liksom privat sånn off. Men er du ikke enig at Erik Sagen kaller deg Dr. Watson litt for mye? Altså, hver gang han møter deg, så sier han ja, så går det med Sherlock og sånn. Det er mobbing, jeg synes det er mobbing. Jeg husker det var ofte et stort semantisk problem på barneskolen også. Skille mellom mobbing og erting. For erting var nemlig lov, mens mobbing var ikke det. Jeg føler at mobbing er liksom litt grann fysisk, og du napper noen skjorta. De sier det, de sier så. Ja, ok, så da er det erting da. Faren vår erter deg litt. Ja, faen, dytter deg vel ikke? Nei, det gjør han ikke. Personlig skal jeg trekke ut noe fra min egen sommerferie. Litt som Tore, ikke vært i Kroatia da, men jeg har vært litt på hyttetur rundt omkring. Du er på hyttetur, og på hyttetur i bur. Og så... Ikke planlagt på seminaret. Nei. Hugget litt ved, det var veldig deilig. Badet sammen med min datter. Syklet... Sammen, nei, ja, men helt til dekket punga da. Har du punga? Ja, eller ikke punga da, men ventilen løsnet fra gummislangen. Ok. Men alt i alt, kjempebra sommer. Men skal ikke si noe om seminar, da, at vi var på seminar jo, i Edinburgh i forrige. Vi tar Florence and the Machine, dette her er Shaker Out. P3. Dette er radioresepsjonen. Casa Murillo! Wrecking Ball! I radioresepsjonen på NRK, Peter Bjarte, Paul Kjøstheim, Tore Sagen, Steine Sagen. Det burde være kjent for de aller, aller fleste. Hvis det er noen helt kliss nye lyttere der ute som begynner å høre på vårt program i dag, ok, velkommen etter. Ja, ok. Nei, men hjertelig velkommen. Men for faen, hold nå kjeften når gutten snakker da. Ja, unnskyld.
Hjertelig velkommen til dere. Veldig hyggelig at dere har skrudd over på denne kanalen. Kan være nettopp din radiokanal dette her. Det kan nettopp hende at du har funnet din radiokanal. Ja, det var fint sagt, for jeg reagerte litt på det når Tore begynte sånn. Ja. Fordi at noen oppdager radioprogrammet. Lager mollefjes og mollelyd. Ja. For da kan vi oppfatte som litt sånn cocky og pikk. Ja, ja. Picky. Ja. Når vi allerede bannet flere ganger, sagt kjønnsorganer og molletryne. Ja. Og baby ananas har vi sagt mange ganger, og det kan også ikke gi noe særlig mening for veldig mange. Det er deg det vi har gjort. Du har sagt vortet også, og det kan... Fru vortet, jeg har sagt. Ja, men ikke si mer det da. Men jeg skal begynne å si mer... Jeg snimmer ut til vi altså. Ja, ja. Som jeg skal begynne å si mer hver gang du blir underminert av andre i radioresepsjonen, Bjørte. Nobody puts baby ananas in the corner. Nobody puts baby ananas in the corner. Kan du, altså, du kunne risikert å bli skutt av referansepolitiet der, men jeg føler at Dirty Dancing er, klassisk, altså, det er en universell film som, Ikke på Mars, der ser du vel ikke Dirty Dancing? Jeg har ikke sett den. Har du ikke sett Dirty Dancing? Nei. Er du idiot? Eller? Ja, er du idiot? Det er en viktig film, men den er ikke så gæren. Du, det er altså, det, om den ikke, jeg synes ikke personlig den er så veldig bra, men det er en viktig film i filmhistorien. Den har betytt veldig mye for dumme jenter i hele verden. Okay. Og smarte jenter i noen deler av verden. Ja da. Men da er den ikke noe for dumme og smarte jenter. And the time of my life, and I never felt this way before. No, I haven't. Ja, nydelig. Var Bill Medley, var det ikke det han hette? Eller sånn. Ja, det var en medley av Bill, tror jeg. Medley av Bill heter det. Medley av Bill. Ja, det var jo ikke noe medley, men det har sikkert vært med en medley. Ja, da, det kan jeg garantere deg, Steiner, at han har vært med en medley en gang. Du, nå hadde det vært så deilig bare kunne vifte i gang en såkalt jingle for den nye dufttesten vår, men den er under utvikling, akkurat den jinglen, ikke det? Er det jeg som skal lage den? Det er små... Nei, det er ikke det du skal lage. Du skal lage en annen jingle. Det er sånn plastikstripe, altså plastikremse som er festet rundt denne jingle akkurat nå, som viser at den er under arbeid, at man må ha på seg hjelm for å komme inn i området. Jeg skjønner. Men det er Tore som skal lage den jingle da, og jeg kan tenke meg at den vil lyde noe sånn som at det... Ja, det lukte godt. Det var kjempebra. Det er jo ikke så gjerne, men kanskje for første gang i historien går en helt annen retning. Nei, gjør det da. Hvorfor ikke? Jeg elsker de jinglene. Tusen takk. Vi skal begynne med en det er vel en deodorant. Vi har jo... Og det er til å smøre under armene, hva? Eventuelt sprayer. Men la oss si, altså vi gjorde en del research på seminaret her i forrige uke, og forskjellige dufter og sånn. Hva er deodorant? Hva er eau de toilette? Hva er eau de parfum? Hva er parfyme? Hva betyr de forskjellige begrepene? Vi kan det nå, og vi skal lære deg mer om dette i løpet av høsten. Men hva er deo? Jeg aner ikke, det er vel sånn at du skal ha på det for du ikke skal lukte så mye svett under armene. Ja, og så er det vel noe sånn at det er noe som er sånn, hva heter det, sånn antiperspirant, at det, ja. Jeg kan bare kort før du går videre på det, og så prøvde jeg å finne den etymologiske betydningen, og det var noe sånn som at dorant, eller sånn, det betydde lukt, mens deo betydde å forandre, ja, alt dette fra latin, og da gir det ganske mye mening, gjør det ikke det, baby? Jo, det gjør det. Baby. Jeg kaller det for dorant. Baby, du har tatt med deg... en bioterm homme, altså som betyr, så vidt jeg vet, bioterm herre. Unnskyld meg. Stopp lokomotivet et lite øyeblikk. Mm. Er ikke det en såkalt parfymefri deodorant? Nei, det står day control deodorant, eller day control deodorant, for det er sånn tøddel på en. Og den skal, det er uten... Det er luktig i hvert fall. Alkoholfri, det står ikke at den er luktfri, det gjør det ikke. Nei, men du kan jo lage noe luktfritt, så, men det virker som de har ikke liksom spesialisert seg på å endre lukt, men bare å fjerne lukt med det. Ja, det har de jo, ja. Men det, ikke det alle oppgaven for alle, sånn deodorant, da. Ja, det er kanskje det. Ja. Det er i hvert fall, poenget er at det lukter noe av den, sannsynligvis, selv om det er kanskje da alkohol og duftfri. Men er det en spray? Det er en spennende spray, fordi de er veldig pakistaner på Holmlia ungdomsskole etter gymmen uten å dusje først-aktig. Da brukte man bare spray i kroppen sin full med deodorant. Åja, men jeg tar hele runden. Jeg tar faktisk og dusjer meg også først da, og vasker meg. Mange pakistanere på Holmlia på den tiden. Ja, men jeg er jo ikke pakistaner. Jeg, det er nesten som du ser som pakistaner, med lyst hår da. Ja, faktisk. Ja. Ser jeg ikke som en pakistaner? Du, faktisk, når du sier litt pakistaner. Hvis du hadde farget håret svart...
Pakistaner? Du har jo brune øyne fra før. Det er kjempefint som pakistaner. Du har fjes, pakistanerfjes. Jeg har aldri tenkt på. Men det er veldig vakker. Du ser som en persisk prins. Ja, det er ikke noe i veien. Persisk, da? En slags blanding av pakistaner og persisk. Ja, ja. Og du sier, de er like alle sammen der nede, er det det du mener? Pakistansk prins, da. Ja, ja, ja. En pakistansk prins, ja. Hvis de har et prinseveldig i Pakistan. Ok, vi skal lukte på denne. Det lukter jo som farken her allerede, for du har sprayet. Nei, ikke gjør det, for jeg kjenner, jeg føler jeg er så svett nå. Okay. Det var varmt i studio. Okay. Spray i lufta, og så spray litt i retning nesa. Spray opp i lufta, så det daler ned på er oss. Er det sånn vi skal teste? Ja. Så sprayer jeg opp i lufta, så daler det ned på oss. Å, for en fin lyd. Det ser ut som sånn de sprayer over grønnsakene på Smartklubb, men det, er, det blir for morsomt, du sprayer deg selv i fjeset. Det blir for Mr. Bean for meg. Nei, nå må det være nå! Er du kjent? Det lukter veldig godt. Jeg må si, jeg synes selvfølgelig ikke dette. Men kan vi prøve å snakke en gang? Sa du lesbien? Yes, ikke lesbien. Kan vi prøve å snakke en om gangen, var det jeg prøvde å si. Altså, ikke, jeg vet hva, jeg skal lage en liten lyd før jeg sier lesbien. Okay. Eller jeg skal lage en liten lyd før jeg sier lesbien. Så, ok. Ja. Men problemet er litt, jeg lurer på om det om lukter det på en måte, altså gassdrift, ja. Er det gass det lukter? Ja, jeg tror vi sprayer for mye, det sprayer for mye. Synes, hvis du, for det de gjør jentene, har jeg sett, de sprayer ofte på håndbakken. Nei, ikke håndbakken, de sprayer på der hvor pulsåren går, på innsiden. Oh, ja, det er det, ja. Og så gnir du den i fjeset på kjæresten din. Og så sier du, lukter det godt? Ja, det, ja, det lukter parfyme. Akkurat det, nå lukter det veldig lite. For lukter på armen din. Det lukter ingenting når du får det på armen. Dette her blir like, enda morsommere enn vintersen. Men han har jo tatt med seg en luktfri deodorant som første duft. Men kanskje det er da null på et vis da? Det der, nei, det er ikke nei, null. Det er ikke null. Oh, nei, okay. Jeg synes dette luktet veldig godt. Ja, jeg synes også, litt av grunnen til at jeg synes det var greit var at det luktet ikke så innmari mye. Nei. Det var ikke så kvalmende og overveldende. Jeg har skrevet opp etter. Det er fra 1 til 100 RR, selvfølgelig. Ja. Hva representerer 100 RR? Hvilke, kan du gi en referanselukt på 100 RR? Chanel nummer 5. Ok, så det er noe allerede gitt. Nei, jeg vet ikke. Hva med markjordbær, for eksempel? Markjordbær. Deodorant, da, eventuelt. Jeg tenkte jo kanskje at vi skulle, i stedet for RR, så skulle vi gi neser, eller et eller annet. Ja, men, det er en god idé. Jeg gir 70 neser etter denne. Kan vi ikke heller gi nesebor? Eller? Nesebor, ja. Nei, nesebor, det er jo to nesebor på en nese. Ok, vi neser da! Hvor mange neser gir du? 70 neser. Jeg er jo veldig glad i den nesen, jeg må jo gi 85 neser. Oi, det var mye på min første parfyme. 85 neser, jeg har skrevet 60 neser på min lapp. Ok, jeg visste ikke at du anerkjente neser. Eller 120 nesebor, da. Det kan du velge selv. Ja. Du ga 140 nesebor. Ja, det er riktig. Og du ga 170 nesebor. Åh, 170 nesebor. Men vi holder til neser, ja. Men det er moro å nevne nesebor, er det ikke det? Ja, det er det. Jo, absolutt, absolutt. Det virker jo veldig lovende da, for den parfymen, men jeg gleder meg enda mer til vi skal teste Anita sin parfym. Ja. Ok, jeg skal regne litt på det. Okay. Men det går an å si også her at hvis du som hører på har en parfyme liggende, eller en lukt av en eller annen, det går an å bruke sånn luftrenser også. Sånn at du sitter i stikkontakter og sånn, ja. Eller WC-blokk som vi også skal teste. Vi snakker gjennom gangen og gjør det. Det var jeg som snakket nå, jo. Ja, det var det. Ja, så er det bare til å sende den inn til oss. Jeg vet ikke adressen, men finn det ut. Du er en apekatt, du, baby ananas. Ja. Du er også apekatt. Du vet, altså hvis du har sett på NRK i hele ditt liv, ja, så vet du at adressen til NRK er 0340 Oslo. Og det er ikke Mo i Rana. Nei, det er lisensen. Det er, lisensen, det er noe annet. Ja. Den tar vi jo ikke her i Oslo. Er vi i Oslo nå, eller er vi i Mo i Rana nå? Vi i Oslo. Ja, ok. Hvis du har en parfyme, send den til radioprogrammet Radioresepsjonen på P3. Kan jeg gjerne slenge på Bjørnstjerne og Bjørnstads plass en også. Ja. Du trenger ikke det. 0340 Oslo. Jeg kan godt tise neste... Merk opp forlutten. Duft. Nese. Ja. Jeg kan godt tease neste duftstikk. Vi skal altså teste Anita Dybvik Skans sin kvinneparfyme, og den er det nok mange som lurer på hva lukter, og det får du vite straks. Ja, og hvis du ikke vet hvem Anita Dybvik Skans er, så er hun administrasjonsansvarlig her i NRK P3. Og økonomi. Og økonomi. Kan du hjelpe oss med den reiseregningen etterpå, Anita? Ja, kjempefint. Ja. Åja, oh, er det den, ja? Det er Kaiser Orchestra, dette her. Det er den mest populære poplåta i Norge. Ja, Ompa til du dør heter den, og du får den i RR på NRK P3. Dette er P3.
Ompa til du dør. Det var Kaisers Orchestra i RR på NRK P3. Nå er det sikkert mange spente fjes der ute som sitter og gleder seg foran radioapparatene. Hvor mange neser fikk Bioterm Homme? Day Control deodorant, Bjartes egen private deodorant. Hva tror dere? Jeg tipper sånn rundt 80, kanskje? Nei, 72. 70, ja, nesten riktig, Bjørte. 71,7 neser. Det er jo kjempe mange neser. 143,4 nesebor, hvis vi skal ta med det. Jeg vet ikke om vi skal gjøre det hver gang. Vi ender vel med at vi gjør det. Ja, vi får se hvor morsomt det blir. Men du, vi holder altså på med radioresepsjonens internasjonale dufttest, og det er første episode i dag. Der er Ralf, unnskyld, Tarjei. Ikke han i Ralf Meyers. Han skriver til oss og lurer på, er det også interessant, i og med at dette er en dufttest, er det også interessant å lukte på kaffebønner, teblader eller andre sterke markante lukter? Ja, det er jo klart det er interessant. Men det får bli en annen test, føler jeg. Det er litt irriterende å komme med kaffebønner nå, for eksempel neste mandag, når du liksom har slått an tonen med så fine parfymer. Ja, det er, for det er vel ikke, altså kaffe er vel, så vidt jeg vet, ikke laget primært for å lukte, men for å smake godt. Oi, det var brandfakkel. Ja, men, debatten, nei, men først og fremst, altså det er først og fremst smaken. Ja, det er noen kombinasjon av aroma. Nei, det er jo først og fremst en drikk, men selv om jeg ikke drikker jo nesten ikke kaffe, men jeg synes jo det lukter mega godt. Ja, men så for deg er det først og fremst lukten som lukter med kaffe. Men hør her, men det er jo primært lag for en drikk, da. Ja, det er jo en drikk. Jo, jo. Ja, og så er jo selvfølgelig... Men det finnes jo ikke egne neseting, hvis du skjønner. Altså, jeg kan ikke gå i butikken og sånn, jeg skal gjøre noe hatt noe bare kan lukte på. Jo, du fikk deodorant! Ja, jo, det skjønner jeg. Men jeg vil ha noe i dagligvarerbutikken også. Så det går, det er sikkert mennesker, det tror jeg helt bestemt, at det finnes mennesker der ute som ikke liker kaffe og drikker i det hele tatt, men som liker lukten av nykvernet kaffe, ja. For eksempel kaffetrakter som står og putrer. Det, vet du hva, det tror jeg finnes i verden. Jeg liker lyden, ja, av kaffetrakter som står og putrer. Kanskje vi skal teste det også. Nesårsfjerner er jo bare for nese. Det er bare for nese, det er riktig, men det, er ikke, er det lukter jo ingenting. Det lukter jo ingenting. Det lukter litt metall, kanskje litt plastikk og litt små koblinger og sånt. Yes, du er flink på smak. Lukt, unnskyld. Jeg bruker den i øra, jeg, altså. Jeg gjør det, faktisk. Jeg gjør det. Her er vi. Hei. Dette er vår jobb. Dette er vår jobb. Vi skal videre til en ny duft, og denne duften her har vi vært så heldige å få låne av administrasjons- og økonomiansvarlig her i NRK P3, Anita Dypvik Skans. Hei, Anita. Og det er så, har seg sånn at vi var litt sånn i beit, for vi trodde at Vilde Batzi, assistent/sjef, skulle ha med seg noen parfymer i dag. Mm. Men det hadde hun tydeligvis glemt, så ja. Anita hadde denne her DKNY Donna Karan New York i bilen. Ja. I bilen? Er det fordi hvis hun fiser i bilen, så kan hun bare spraye over lukten av denne Donna Karan? Ja, da bruker hun mye penger på å... I stedet for å bare åpne vinduet, sier hun. Ja, ikke sant, ja. Men kan det være noe gærent med vinduesautomatikken? Hvis du har skinnseter, så lufter det seg ganske kjapt ut. Hva sier du det? Da? Ja, hvis du har tøyseter, så vil det sette seg litt. Men jeg tror ikke Anita fiser i bilen, jeg også. Jeg tror Anita har feset i bilen en gang i løpet av livet, men det viktigste er... Slutt da, men hun har lånt oss parfymen sin. Vi snakker om at hun fiser i bilen. Og jeg tror hun spesifikt også ba oss ikke snakke så mye om henne, men mest om parfymen. Ok, for det informerte ikke du meg om. Tips til de som fiser i bilen. Ikke ha den tunnelknappen inne, som gjør at luften bare sirkulerer inne i bilen. Få ordentlig god sirkulasjon. Det må ikke si en ting om Honda Civic, fordi at når jeg skruer på bilen min, eller skruer på vifta, så går den automatisk på den sirkulering av tunnelknappen heter det. Tunnelknappen, ja. Og det mener jeg ikke for svakhet. Jo, men jeg mener, da må jeg liksom være oppmerksom selv på å sette på den friskluftsknappen. Ja, det må være en fabrikasjonsfeil. Ja, det tror jeg det må være, altså. Irriterer meg litt. Det er jo, ja. Det var anmeldelse av Honda Civic. Ja, ikke særlig bra. Nei. Ok, det er en fantastisk flaske. Flakong. Heter det flakong? Ja, innen parfymen heter det flakong. Altså, flakong er vel egentlig den lille krukken som har en liten, et lite krukkelokk. Det er en slags flakong. Jeg gleder meg til, skal jeg si hva jeg gleder meg til, når vi har gått en uke eller to, hvor vi er litt sånn innarbeidet, vi ikke er så snakkekodt som vi er nå. Ja, det er nok veldig lurt. Men flakong er ofte, det er det eneste bransjen man bruker. Ordet flakong er jo parfymebransjen. Ja, vet du hva den minner meg om? Den minner meg om de der... Kan du ikke beskrive den først? Jo, for det ser ut som... Det minner meg om. Det minner meg om de der sånn appelsinsjokoladene. Du er dum. Nei, men svart. Jeg blander dum og svart. Ja, det er helt enig. Minner meg om appelsinsjokoladen. Det er som en ball. En flat ball.
gull oppå og gjennomsiktig under. Der ser du at det er en slags... Det må være hvitt gull i så fall. Ja, det må være hvitt gull. Det er vel sølv som er oppå. Da blander du gull og sølv. Du vil ikke komme på andreplass for resten av livet. Kjempe for å komme på andreplass, at det ligger bak den som er best. Vet du hva? Noen ganger så er det... Ikke vær så sur, vi koser oss gløgg. Ja, jeg gleder meg ihjel, jeg. Det er enklere å være sidekick. Det er mye enklere å være sidekick enn det er derfor vi valgte det yrket. Det vet jeg ingenting om, men det vet du. Hold noe for faen, kjeft! Sverre Tom, ta det rolig. Hold kjeft! Det, referanse til Dagsnytt 18-sendinga Sverre Tom Radøy tar seg brillene innimellom. Jeg tok av meg brillene, ikke på grunn av det Sverre Tom Radøy gjør når han tar av seg brillene, for at han skal virke smart og intelligent, ja, for det dugger, for det er så varmt her nå. Men vet du hva, gutta, jeg får bare si en privat ting. Du, Sverre Tom Radøy, jeg har begynt å ta bilder av han når han har Dagsnytt 18, for han har en brillepark som ikke ligner grisen. Så jeg har tenkt, han har minibrillemuseum han nede i Kvadraturen. Må han ha så mange briller, og jeg skal prøve å dokumentere hvor mange briller han har. Faen, det er så lett å være sidekick. Ja, jeg kan bare ønske det var sidekick. Altså, ja, noen ganger skulle jeg være sidekick. Ja. Han har veldig mange briller. Alle kan ikke være sidekick. Nei. Men er det derfor han tar briller? Nå er vi ferdig med Sverre Tom. Okay. Mer om Sverre Tom Radøy på NRKs nettsider. Søk på Sverre Tom Radøy. Du vil se hvordan han ser ut, og han kan følge Dagsnytt 18-sendingene. Han er veldig flink. Han er veldig flink. Altså. Ja, det var snakk om at denne flasken, den var jo sølvfarget, ikke gullfarget oppå. Og så er den da gjennomsiktig under, og så har den da urinfarget parfyme. Ja, men jeg tror ikke det er urin. Jeg håper i hvert fall ikke det. Nei, skal jeg spraye det på armen min? Da ja, så lukter vi kvinneparfyme da. DKNY, Golden Delicious. Mm. Oi, så er jeg bomma, faktisk. Rett på armen, sånn. Skal du ta... Ja, skal jeg ta litt på min. Alle tar det på min. Golden Delicious, Donna Karan. Donna Karan, det er en kvinne fra Amerika, så vidt jeg har forstått. Ja. Mer research enn det har jeg ikke gjort. New York, tydeligvis. Ja. Ellers bare opererer hun derfra. Jeg kjenner den, jeg fikk ha danse med Anita, så jeg kjenner igjen den lukten der, altså. Det lukter så jævlig, Anita. Ja. Men det er veldig vanskelig å nullstille seg nå. Det er bare Anita for meg. Hvor har du danset med Anita? Jeg var på en julebo en gang, da. Ja. Nei, var det sving, eller var det nære? Nei, det var ikke sving. Jeg danser jo ikke sving. Det var ikke ståtidsdans. Nei, hva er det for noe? Det er sånn du har rumpa ut, ja. Ja, det var slow. Og det lukta clean ass, som vi sier i Stavanger. Så du har jo da på en måte en masse assosiasjoner til den lukten, da. Ja, jeg har det. For meg ble det litt vanskelig til å si. Ikke nødvendig, da. Jeg må bare si til, jeg sier ikke til Anita, men jeg sier til produsenten DKNY, som har laget denne parfumen, dette var for søtt. Det er litt søtt, ja. Ja, veldig søtt, men også noe frisk citrus inni der, føler jeg. Altså, det er en... Tusen takk. Men den er på en måte lett og tung på en gang. Du må ikke lukte helt inntil mikrofonen. Nei, men det jeg først og fremst tenker på, og det kommer til å bli en gjenganger dessverre, er tax-free-avdelingen på Gardermoen. Det synes jeg det lukter veldig sterkt av. Jeg synes det lukter av de der sminka folka som står i parfumerier, ja. Ja, det lukter sånn det lukter av de, ja. Men du, lukter ikke liljekonval? Nei, er det sant? Ja, det lukter liljekonval. Finns det i Amerika? Men er det bra? Ja, det er litt bra, det synes jeg. Du skal ikke spise den, for den er giftig, visst. Men den lukter jo... Alle er så spesialister på liljekonval. Vet du hva? Gratulerer med dagen som var 45 år, ble du noe sammen. Ja, 45 år, Allah. 26. juli. Ja, gratulerer. Jeg synes... jeg har ikke fått noe av dere enda. Nei, men du får noe. Ja. Den lukter veldig sånn vanlig parfyme. Jeg er så enig i det, altså. Jeg synes... Jeg har skrevet det på tallet, det. Ja, jeg har skrevet det på et tall. Eller jeg har memorert det. Ja, jeg skal skrive på et tall. Jep. 65. Det er i hvert fall grei mot hun du danset med, tror jeg. Men det er greit. 50 neser. 50 neser, jeg gir 39 neser, dessverre Anita, og til DKNY, som har produsert den. Den lukter bedre på Anita, da. Ja. Den lukter bedre på Anita, da. Det er ikke sikkert vi får hjelp med reiseregningene. Nei, det er litt synd. Hvor dumt at du gjorde det? Jeg skal regne på det og se hva Anita sin parfyme fikk. Dette her synes jeg var en ganske vellykket liten mandagspost. Absolutt, helt enig post. Da går jeg. Nei, ikke går. Radioresepsjonen på P3. P3. Ja. Jeg må ta på brillen igjen, for det dogget som på de sa. Det var Young Guns med Towers. Også, parentes, On My Way, parentes slutt. Ja, det skjønner ikke jeg nå i hvert fall. Det er litt trist for Anita Dypiskans og hennes DKNY, Donna Karan Golden Delicious og The Parfum Spray, for den fikk bare 51,3 neser. Yes. Oi, sant. Det var ikke bra. Det er bare sånn livet er det noen ganger, 51,3 neser altså, eller 102,6 nesebor. Såkalte dufttrær, eller Wonderbaums, må man jo også teste. Ja! Det lukter jo helt forferdelig. Ja. Allerede forhåndsdømt i dag litt, men det er duftbare greier. Men om de lukter forskjellig, for det er noen som er lilla, noen som er grønne,
Og tenker på forskjellige farger? Ja, forskjellige farger, ja. Mm. Men det er noen som lukter sånn blackcurrant, og så er det andre som lukter furunål, ikke sant? Jeg synes det lukter veldig likt, ja, altså. Det må jeg bare si, men kanskje når du får det up close, så kjenner du det. Konseptet er vel at de skal lukte forskjellig. Det er nok det. Ja, det er nok absolutt det. Du, jeg tror, og du da, jeg tror vi, og dere som hører på. Ja, du, og dere alle som hører på. Yes. Nå skal vi til denne spalten der dere spør om vi svarer. Ja, ok. P3. Da var vi i gang med kassatypepost. Kassatypepost. Og jeg vet at du, Bjørte, har sett ut et spørsmål der som du har lyst til å ta opp her og nå. Kan du ikke gjøre det da? Ja, det kom med på bakgrunn av noe jeg så på TV i forbindelse med Olympiaden. Leser du direkte fra skjermen nå, eller er det noe med deg å gjøre? Nei, først noe som hadde... Personlig. Nei, ikke personlig. Nå, det var du som snakket nå, eller var det... Det var jeg som snakket nå. Det var jeg som snakket nå. Sant, dette var basert på fri fantasi inni mitt hode. Og så kommer spørsmålet her fra Jakob. Hva synes dere om kappgang? Pretensiøs tullesport eller god underholdning? Da begynner du begynne å svare også, da, René. Jeg trenger ikke gjøre det, jeg kan gjøre det, fordi at det var det som jeg nevnte tidligere, jeg så i forbindelse med Olympiaden, så var det kappgang fra London. Og det som overrasker meg mest, jeg har jo sett kappgang før, men jeg har ikke liksom bitt med merke i det, i hvor fort de går, men så sier de da at de går liksom en halv mil på, var det 20 minutter, 21 minutter. De går altså så sinnssykt fort, og jeg går fort, personlig. Jeg går kjempefort, men så fort er det jo mulig å gå, mener jeg da. Jeg mener at det er ikke gange, det er kappløp. For å sette det litt i perspektiv da, jeg klarte ikke å løpe 3 kilometer på 15 minutter da jeg var i førstegangstjenesten. Så jeg måtte... Det skal vi egentlig ikke knipse for. Jeg er ikke ferdig. Nei. Ikke ferdig. Så jeg måtte da på noe som heter øvingsgruppe Sierra, altså trene... Task Force Sierra, liksom? Ja, det var nok mer... Var ikke mer et, ja, jo, det var jo det, for så vidt. Men det var en kveldsgruppe for de av oss som ikke klarte å løpe 3000 meter da, på 15 minutter. Men så, hva trente dere på der da? Ja. Løping. Okay, løp og løp og løp. Det var mer løping. Mer løping for å kunne klare det da. Men klarte du kravet da til slutt? Til slutt klarte jeg kravet. Ok, hva løpet på da sånn cirka? 14.59. Ja, det er riktig, det var det jeg tenkte. Jeg klarte også den 15 kilometeren på, jeg tror det var 2.15 eller noe sånt. Nå skulle vi klare det på. Klarte på 2.14. Yes, det er jo kjempebra. Det er jo innenfor. Ja, men vi imponerte hvor fort det går, altså. Jeg er imponert, men at det er jo bare, det ser teit ut, det gjør det jo også. Men at det er jo ikke noe som heter, det er jo ikke kappgang, det går jo ikke da når du går så sinnssykt fort som det der. Nei, det spørs jo hvordan du definerer det, og du har jo åpenbart da definert det som at et av beinene må, en av føttene må være nedi hele tiden. Men det jeg ikke liker med kappgang er at i motsetning til alle andre idretter, så er det altså at man skal komme seg fra A til B. Altså, det skal man jo ikke alle andre idretter, men man skal i hvert fall oppnå noe, i dette tilfellet komme seg fra A til B, på kortest mulig tid, med en forutsetning om at man ikke har lov å løpe. Ja. Det synes jeg blir det samme som, hvis jeg skal gjøre det på stand-up-måten, at man også skulle hatt skyting med den hånden du er dårligst til å skyte med. Ja, det er morsomt. For jeg kan ikke skjønne hvorfor man ikke skal prøve å løpe så fort man overhovedet kan, og dessuten det er jo masse advarsler, og de tråkker jo i salaten nesten bokstavlig talt innimellom. Men hva er opphavet til denne kappgang-greien? Det må være noe sært, at det må være en sær historien bak kappgang. Hva er det? Ja, bra idé til dokumentarserie, historien bak. Det er bra utgangspunkt for et P2-program, ikke? Ja, absolutt. Vi har fått med oss... Men det skal være noen gamle grekerland. Men det ikke var, altså, det kan jo være da, altså, for maratonet kjenner man jo som den avstanden en dude løp for å gi en annen en beskjed, vært ganske provoserende å velge å gå i stedet for å løpe for å levere den beskjeden. Ja, ja. Det hadde ikke holdt mål, altså. Sorry, det blir en for dum idrett. Ja. Terningkast ned for meg. Ja, men det skal jeg også legge merke til når de går. De går jo litt sånn som mannekenger går når de går på catwalken, at de setter foten rett ikke foran den andre. Dissens! Gjør det ikke det? Nei, jeg synes ikke det. Jeg legger merke til at de vrikker jo så sinnssykt på rumpa, de som går, og når menn går kappgang og vrikker på rumpa, sånn som de gjør i Olympiaden, det ser bare rett og slett for teit ut. Men det ser ikke ut som mannekenger-oppvisning. Altså, de ser ikke ut som mannekenger, men de går som mannekenger. Jeg vet ikke hvor ofte du har vært på botuka i Milan. Men de få gangene jeg har vært på hvilke motorker foretrekker du? London. Jeg foretrekker den i Oslo, jeg får det slippe å gå så langt. Men i hvert fall, da har du ikke sett på catwalken at de går sånn som de gjør når de går i kappgang. Her tar jeg dissens, så det holder. Ja, det tar jeg jo. Ja, jeg tar det. Du er sikker på at dette ikke er opprinnelig en Paralympics? Jeg tror det har droppet O'en, det har strøket O'en. Det er bare Paralympics, at det er egentlig den gren derfra, at de løper så fort de kan. La meg tenke litt på det. Nei.
Nei, jeg tror ikke det. Jeg synes det er en tullesport, ikke god underholdning som Jakob lurte på her. Ja, og det rareste av alt var jo at han ene nordmann som var med, Tisse, han hadde jo jukset en gang tidligere. Hva sa du hatt helt? Han heter Tisse. Ikke Tisse. Nei, men det er veldig nære. Ja. Fristende å si når man først sier navnet hans. Han har jukset en gang, og så har han sonet straffet sin, og så får han være med igjen. Må han sone? Ja, men det er ikke sonet, kanskje husarrest eller fotlenke. Jeg er ikke helt sikker på hvordan man er dumt med fotlenke når det er kappgjenger, sier. Men i hvert fall... Men i hvert fall så fortalte han at han ble uglesett av de andre gårdene, fordi han var en gammel jukser, Tisse. Uglesett. Jeg kan ta et annet spørsmål. Ja, gjør det. Det er et spørsmål som kommer fra Fanuel Fjesenes, født i et horehus og tørket bak dass. Men hei, det må han få lov. Ja, altså, velkommen til oss. Her er alle velkomne. Han heter egentlig Finn Anders Årsland. Jeg jobber i Hotmail. Han spør... Har resepsjonistene noen gang tenkt å flytte ut på landet, slik som Ivar Rave Johansen via VG-nett har ytret et ønske om? Og det var altså en ny sak i dag, som handlet om at Ravi, den rødhårede lille gutten som er programleder i TV-serien Idol, han... Er han det? Han, ja, han var i hvert fall det. Ja, var, nå er han hanket inn av TV3, skjønner jeg? Ja, hanket. Og altså, han hanket videre. Er den viderehanket? Nei, jeg vet ikke, sa du at han ble hanket videre til en annen? Nei, han har blitt hanket inn til TV3, ja. Ja, ok, men Idol går jo ikke på TV3. Nei, men han er vel ikke programleder i Idol lenger heller da? Ferdig hanket i Idol, men han var i hvert fall kjent derfra. Og han sto frem, han sto inntil et gjære i dag, og sa at han ville flytte på landet. Og det tror jeg kom i forbindelse med noe som jeg hørte på Dagsnytt i dag tidlig, at det har vært en undersøkelse der de har spurt folk som bor i byen. Jeg vet ikke om det er bare Oslo, eller det er vel den eneste byen, der man har spurt om folk der kunne tenke seg å flytte på landet. Og der sier en av tre at de kunne tenke seg å flytte på landet. Mens de som bor på landet blir spurt om å flytte til byen, der sier bare en av sju at de kunne tenke seg å flytte. Hvorfor flytter ikke du på landet? Jeg har en jobb i byen. Ja, ok, men det er det mange svarer. Du kan likevel bo på landet. Altså, landet trenger ikke være mer enn en time og halvannen kjøring, det. Ja, men det er jo hovedargumentet for å ikke gjøre det nå. Jeg tenker litt senere i livet kan det godt være at jeg flytter på landet. Jeg har jo vokst opp på landet, sånn at jeg synes jo det er gøy der. Men der butikken er ikke åpen på søndager. Derfor er det mye gøyere å bo i byen. Har ikke butikken åpen på søndager på landet? Nei, derfor er det ikke det da jeg bodde på landet. Så er det egne landregler og byregler? Ja, men jeg tenker da at, hva var det skulle du si? Jeg glemte det du skulle si. Du har ikke flyttet på landet. Jeg synes det virker hyggelig å bo på landet, men jeg orker ikke å vurdere det. Jeg er mest sliten å vurdere det. Jeg velger vekk. Men hvorfor må de spørre Ravi om dette? Er det fordi, det jeg tror primært er fordi han er kjendis, eller? Ja, nei, altså, han har urban stil med Moods of Norway-dress. Altså, han har ikke han urban stil han har. Han har en stil. Ja. Caps som går oppover. Ja, men jeg har ikke noe med urban stil. Det er bare, han er den eneste i verden som har sånn stil. Ja, det er ikke. Men du vet, urban stil. Du vet hvordan det foregår i avisredaksjonen når de får en sånn undersøkelse. Ja, vet du hva? Ja, hvordan foregår det? Ja, det synes, apropos! Er det noe som kjenner? Hør da! Ja! Det var jo jeg som snakket for bøken! Det var jeg som hadde ordet! Ja, men så kommer denne undersøkelsen, og da spør de noe, så spør de noe i redaksjonen at vi må gjøre noe på det, vi må lage en sak. Har et eksempel som, på det? Ja. Fordi det har jo kommet en sånn knulle-fistebok nå. Fistebok? Ja, den der 50 Shades of Grey. Ja, jeg kjøpte den til og med. Er det sant? Ja, men tenkte jeg skulle sjekke hva dette handler om. Husmor-porno, det er greit, veldig populær. Mange som leser, og i Norge så er det ingen tør å lese den offentlig, mens i utlandet så tør man det. Fordi det er liksom, i Norge er vi litt flau over sex og fisting og slå hverandre, og ta på seg bleier og få ståpikk av det. Er det men, så mye? Ja, det er mitt inntrykk da. Det er janteloven det da, som men, kommer. Men så var det i går da, så var det en sak i VG da, som handlet om altså, kjendiser da, som hadde snakket om det da, og hva norske kvinner har forventet av norske menn og sånn da. Og tror du ikke, jeg leste ikke saken da, men ringte jeg kjæringen da, fra VG da, spurte meg, jeg har jo litt lyst til å kommentere på det, at norske kvinner vil ha menn med stor M og sånn, eller? Sånn dominante menn og sånn. Har du lyst til å kommentere litt på det, eller saken? Har du lyst til å si noe om det til avisa vår? Så folk kan lese, og kjendis radio hold faen kjeft da! Så sier jeg, har du lyst til å lese, kanskje folk har lyst til å lese hva saken syns om dette da? Så jeg tror... Du må dra hjem og vaske deg. Ja, nei, jeg sa, jeg tror VG's lesere skal slippe å få vite hva jeg mener om akkurat denne saken i dag. Du er så jantas, det er så jævlig jante. Ja, så kvinner å stikke nesa seg fram. Men si det her i radioprogrammet da, hva synes du? Hva spørsmålet egentlig? Så kan de sitere radioprogrammet hvis de ønsker en kommentar. Hva ville du sagt? Vet du hva? Jeg ville sagt...
hver og en for seg. Folk må gjøre det de har lyst til, og kose seg. Herregud, du kunne vært diplomat. Ja, jeg er diplomat. Yes. På mange måter er det. Men hva var spørsmålet her egentlig? Om vi kunne tenkt oss å flytte på landet, slik som Ivar Rav Johansen via VG-nett har ytret et ønske om. Senere. Vi tar en liten musikalsk pause. Vi skal lytte til Maroon 5 og Wiz Khalifa, tror jeg dette er. Dette er låta Payphone. Dette er Radioresepsjonen på P3. Mm-hmm. Og Baby Ananas, Tormann og Basse sitter her. Ja, hei. Jeg er glad i hverandre. Jeg mener ikke kjefte på dere. Altså, nei. Det er mange som tenker sånn, ok, nå er Steiner sur, og nå er Mansen, alt det greiene der. Fordi jeg prøver å holde litt om orden i rekken her. For det kan, vi er litt sånn gira og sånn da. Etter sommerferien så alle vil snakke og sånn, og så prøver jeg å holde litt orden på det. Og så kan kanskje noen ganger jeg sier sånn, faen ta dere, helvete, hold kjeft og sånn, så blir det kanskje litt hardt. Ja. Men jeg mener jo, jeg vil jo bare... Det er godt ment. Jeg er godt ment. Ja. Veldig godt ment. Vi skal fortsette vi med spørsmål fra dere lyttere, og jeg kan ta denne her fra Jakob. Heter han Jakob, eller heter han Jakob med J? Han heter Jakob. Jeg kjenner bare en som heter Jakob, og han jobber vel her i NRK. Ja, det tror jeg. I forskningen, så vidt jeg vet. Ja, det tror jeg. Ja. Følg han på Twitter. Jakob heter han. Han besøker på Jakob. Jakob! Ja, sier mye fornuftig på Twitter, altså. Ja, kjempeklokk på Twitter. Jakob. Ja. Hva syns dere om folk som ikke greier slash gidder å skille mellom SKJ og KJ-lyden, altså sj og sj? Ja. For eksempel da skjønner eller kjønner. Ja, der er jeg, hvis jeg kan begynne. Ja, begynn du, Tore. Jeg har skiftet standpunkt i den, eller skiftet standpunkt i den saken. Jeg har skiftet. Og det standpunktet som jeg hadde tidligere var at jeg var erkekonservativ. Jeg var en gammel brittisk lord på det området, og mente at alle måtte sørge for å lære seg den korrekte uttalen, bestemt av det norske språkrådet og det norske demokrati. Ikke det var helt frem til du skulle selv si kyssebær. Nei, overhovedet ikke. Jeg har aldri hatt noe problem med det. Så er det sånn, ikke si, altså det er skien og sånn, man blir så lett provosert av det, og det er lett å bli... Ja, jeg var ikke helt ferdig med resonemanget for å si det sånn, men så skiftet jeg standpunkt til at jeg synes at endringen i språket skal komme fra folkedypet, fra folket selv, ikke tres nedover ørene til folket fra da øvrighetspersoner. Så jeg stemmer nå for at hvis de fleste sier skino, så heter det det. Ferdig med det så mange? Nå er det ferdig med skino. Ja. Jeg er enig med deg. Ja, kult. Jeg er helt uenig. Jeg er erkekonservativ gammel lord, så jeg mener at det er helt... du må si kino. Jeg kan ikke si kino. Men da, hvis plutselig så sier 60% av befolkningen kino, skal det ikke være sånn at man skal snu til... Nei, da tar 60% av befolkningen feil. Jeg mener, det gjør jo det. Ja, men det, nei, men kan 60% av befolkningen ta feil? Er det helt tatt mulig? Ja, jeg mener, så hvis vi skulle hatt en folkeavstemning, så ville jo da kino vunnet. Men det ville vært feil. Jeg mener, personlig, i mitt hode og i mine ører, så høres kino helt feil ut. Ja. Men jeg mener at hvis folket vil at det skal hete kino, da heter det kino. Nei, du kan ikke endre det. Du kan ikke, han der Sylfest Lomheim, eller Sylfest Ruttel, eller hva faen han heter, han kan ikke gå og endre det. Nei, det heter faktisk kino, ikke kino. Han har sluttet for lengst også. Ja, han er en veldig markant frontfigur. Den nye figuren har ikke gjort seg gjeldende, for å si det sånn. Hvem er den nye figuren? Jeg tror det er kanskje en dame til den som heter sånn stridfjes. Knatenes. Nei, det er jeg helt uenig med deg, Lord. Ja, det får det bare være sånn. Ja. Nei, det er litt interessant det der, altså. Ja, det er ikke noe morsom debatt, det der som jeg hadde spurt. Jeg kan ta et annet spørsmål i stedet. Det er fra Psych Pete. Hei, Psych Pete. Nei, det er egentlig Petter. Han jobber, samme hva han jobber. Han jobber i Gmail. Skal være fadder for nye studenter i Trondheim, og så vidt jeg har forstått, så er det da å være, ja. Så skal man liksom ta hånd om de og vise dem hvilket vannhull, kneiper man skal drikke på, hvordan ting fungerer, hvor man kan hente kontorrekvisitter og så videre, hvis man får lov til det. Er det lovlig for faddere å legge han på fadderbarn, eller er dette frowned upon, som han skriver, for han kjenner ikke det norske begrepet, nå er det jo ikke jeg heller. Nei, fordi det er jo liksom å utnytte sin posisjon, akkurat som leger overfor pasienter. Er det så ille, altså? Nei, men du er på en måte en tillitsperson som skal ta ansvar for denne nye studenten og vise rundt og sånn, og da er det lett å bli en slags forbilde, og da er det lett å utnytte seg av den situasjonen, og da forgripes, ikke forgripe seg, men kanskje takke ja til en
en høflig håndjobb eller et eller annet. Jeg har nemlig en god løsning på dette problemet, som jeg tror kan fungere til en viss grad, ja. Og det er at man er den passive part i en eventuell seksualakt, så vil det virke mer gangbart enn hvis man selv er den aktive. Du tuller. Nei, jeg mener det. Kanskje det kan være en løsning. Ja, men du mener at hvis det er fadderbarnet som legger an ikke på... Ikke kall det barn, da. Anta at det er over 16 år, da. Jeg mener at fadderbarnet bør sitte øverst, for å si det på den måten. Ja, jeg skjønner. Hva heter fadder... Kan vi finne på et annet ord? Fadder... Det er jo fadder... Du er fadder for... Hva er det? Fadderstudent, da. Fadder... Fadderdame, da. Fadderdame. For det er dame du tenker på med en gang. Ja, eller fadderkis. Men det er jo veldig vanlig i sånn skolesituasjon, og i pornoindustrien har jeg latt meg blitt fortalt, at man har den fantasi at eleven ser opp til læreren sin. Og da tenker jeg sånn, i fadderordning også, så blir det jo sånn at den som blir fadret for, ser opp for til fadderet. Ser opp til sin forfadder, eller faddere, sitter, at det er også en ikke fantasinspiller. Ikke en trekantfadder, altså to faddere på en, det er en fadder og en som blir fadder. Men det er en annen kodex når det kommer til fadder, og dere som da sammenligner med lege og lærer. Ja, jeg sa ikke lege, men Nei, men Steinar var inne på det her, Steinar sa det tidligere. Ja, jeg sa det tidligere. Og jeg synes ikke det tillitsforholdet, altså det er ikke så strengt når det kommer til fadder. De er jevngamle, de er i den mest pøkete alderen. Derfor så synes jeg, hvis man er den korte, passive part, synes jeg det skal gå bra. Ja, men det er jo vanskelig å være så passiv. Et fadderbarn kan jo ikke suge sin fadder, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg er litt enig. Jeg synes det er ikke så dumt resonert. Jeg skjønte ikke. Fadderbarn kan ikke suge sin fadder. Skjønte jeg ikke. Nei, altså, det er fadderen som må suge fadderbarnet i dette tilfellet. Nei, fadderen er jo tillitspersonen. Ja, det er riktig. Så den må da være den underdanige part. Mottakeren på et vis da. Ja. Så fadderen må være mottakeren, ja. Fadderen må være mottakeren. Jeg synes, ja. Synes du det hørtes dumt ut? Jeg synes ikke det har hørt så dumt ut deg. Og så tenker jeg sånn, rundt omkring på disse institusjonene, eller lærere, eller skolene og sånn, så er det jo sånne uker nå, snart er det ikke det, sånn og da havner man, er man kanskje i brisen, i sammen med sitt fadder, og så skjer det sitt ting. Sitt fadder? Er det det nå? Sitt fadder? Sin fadder? Sin fadder, ja. Okay. Sitt fadder. Det heter ikke sitt fadder. Man kan kanskje kalle det noe annet. Ja, man burde kanskje kalle det noe annet. Ok, er vi ferdig? Kan vi gå på neste? To av tre synes at vi har funnet en løsning. To av tre har funnet en løsning. Ja, men er jeg den ene? Det er den ene som ødelegger det. Nei, er det? Ja. For jeg mener at det går an, men vær forsiktig. Altså, gå med omhu. Oppbruk prevensjon. Ja. Det er det kjedeligste rådet jeg vet om. Jeg skal ta et godt råd, men veldig, veldig kjedelig. Ja, skal jeg ta et spørsmål fra Kitty Dansefitta? Det synes jeg er litt for grovt. Ja, det trengte du ikke å si. Jeg synes akkurat... Det synes jeg det er det groveste ordet jeg vet om, og det styggeste jeg angrer på. Det er noen sammensatte ord som er grovere, men ikke alene. Ja, hun jobber i Uredd FK. Uredd, ikke sant? Uredd, ja. Kan det noen gang forsvares å benytte seg av tresko som benklær? Hva sa du? Kan det noen ganger forsvares å benytte seg av tresko som benklær? Og ja, jeg er vel, hvis du jobber på bilverk... Hvis du jobber på en vindmølle, for eksempel. Hvis du jobber for eksempel på vindmølle og har ansvar for vindmøllen. Ja, vindmøllens ansvarshaver. Ja, da tror jeg tresko er... Hvis du skjønte referansen? Nei. Ja, jeg tror... Du har ikke vært så mye i Nederland. Nei, jeg skjønner. Jeg synes tresko, det er jo litt forskjellige typer tresko. Det jeg ser på som formelle... kommunetresko, som er da de hvite, som puster gjerne litt oppå, som er en massiv trebunn, og så har du de litt for komiske nederlandske variantene, som også da har hel. Ja, hel tre. Den har en hel. Ja, ja. Og de har jeg aldri prøvd å gå med, men jeg prøvde å gå med vanlig tresko, og jeg brukte det faktisk i en periode. Som svarte da, eller det var vanlig tresko? Hvite, ja. Okay, du kan velge farge selv veldig ofte, når du kjøper både sko og tresko. Ja, men jeg føler bare at det er hvite ikke, tresko. Ikke fra hele fargepaletten, det er jo stort sett to-tre forskjellige. Du får ikke magenta tresko, det gjør jeg ikke. Jeg følte bare at hvite tresko var noe man brukte inn forbi helsevesenet, at det der var det vanlige, mens man hjemme hos seg selv i privat, i kråken,
butikken din. Hjemmevesene. Hjemmevesene, ja. Der bruker man ikke hvite tresko. Der bruker du de rosemalte, svarte, fine. Ja, jeg hadde okay. hvite en gang, og det er, jeg skjønner ikke helt hvorfor man går med det, om det er bra for beina eller et eller annet sånt. Nå sier man at det ikke nødvendigvis er så bra for beina heller. Nei, det er på en måte bare å ha et gulv til oppå gulvet, det skjønner ikke jeg helt poenget med. Om dere som meg ser på Crocs som på en måte avtak antitresko. Aldri sett Crocs, finnes det på DVD. Jeg ser på Crocs som arvtakeren til tresko, ja. Jeg ser også på Crocs som arvtakeren til tresko. Så det er tre av tre gjør det. Tre av tre gjør det, eller Crocs av Crocs gjør det. Rart program. Bare si at det der er jeg jo en ivrig bruker av det. Crocs, ja. Crocs. Hvor ivrig klarer du å være når du bruker Crocs? Kan du løpe med Crocs? Nei, jeg mener bare at ivrig er at jeg bruker det ofte, da. Jeg bruker spesielt på sommeren, da. Det er jo perfekt når du... Om vinteren er jo ikke noe særlig. Det finnes en badesko også. Ja, det er det jeg bruker det som. Badesko. Hvor fort kan du løpe med Crocs? Når jeg tar den spenna som vanligvis er oppe på Crocsen, og tar den bak her, helspenna, ja. da kan jeg løpe ganske så fort. 20-25 kilometer i timen? Nei, oh, nei, ikke så fort. Nei, okay. Det er jo veldig fort, da. Nei. Ja, det er ganske fort. Kanskje 9 kilometer i timen. Men burde det... Svarte vi på spørsmålet, er det greit å gå i tresko innimellom? Ja, hvis du jobber i helsevesenet, eller hvis du er hjemme. Ikke gjør det utendørs i byen. Hvis du bor på landet, ja. Ja, litt av problemet er at man begynner å undre så fælt når man ser folk med tresko. Hvorfor går de med det? Ja. Og så er det også det at når du møter folk på tresko som du vanligvis møter uten tresko, så blir de såpass mange centimeter høyere med tresko at det føles litt uvant. Blir veldig høy med tresko. Absolutt. Blir ikke så høy med Crocs, dessverre. Nei. For der kan tyngden være med å presse Crocsene ned på bakken. Ja. Takk. Jo, tyngden presser jo Crocsen ned, mens tre klarer du ikke å komprimere. Jeg skjønner. Tyngden presser Crocsen ned. Absolutt. Men det er ikke mange centimeter med det. Nei, få... Det er ikke millimeter vi må gjøre en gang, kanskje. Men mener det at det sier en krok, to kroks? Det må jo være det. Det må jo være det. Ja. P3 dette er radioresepsjonen. P3 radioresepsjonen på P3. CLMD med Black Eyes and Blue fikk du her i ditt favoritt formiddags- og ettermiddagsprogram, radioresepsjonen her på NRK P3. Bjarte Perlkjøsson sitter ved min side, rekker en hånd i været. Ja, tenkte du skulle si noe. Ja, jeg bare sier at jeg bare poengterer at du gjør det. Ok. Jeg kommer tilbake til deg. Ja. Tore Sagen sitter også her, kjører teknikken blant annet, og er altså også bidragsyter i aller høyeste grad, akkurat som deg, Bjarte. Og meg også. Ja, absolutt. Jeg gjør mer rent teknisk enn det dere gjør. Teknisk, ja. Vi scroller og er på mail og SMS og Twitter og Facebook. Vi er, følger med vi også. Men jeg tror ikke man kan kalle seg for tekniker, fordi man er på mail hver dag. Men tenk deg for, liksom bare for 30 år siden. Tenk deg hvor mye vi kan med data, for eksempel. Ja. Jeg kan ikke så mye. Nei, men du kan, tenk deg i forhold til en, hvis du bare hoppet tilbake i tid, 30 år, vist alt det du kunne, åpne mail, skrive mail, sende mail, vist en fyr som levde på den tiden. Skjønt, du hadde jo ikke det brukergrensesnittet på den tiden, så alt var jo mulig, men det krevde mye mer teknisk kompetanse å gjøre enkle operasjoner. Nå har man fått måte, programmer som er tilrettelagt for vanlige folk, og da, det er jo ganske intuitivt det meste av det som er på data. Ja, men jeg husker en gang da vår far, Tore, skulle lære vår farfar å skrive på maskin, for han skulle skrive sin selvbiografi. Jeg synes han begynte litt sent i livet med det. Ja, i hvert fall med den pretensiøse titelen Eksistens, som også foredret at det skulle være en del om det å leve. Jeg svarer filosof, eller hva? Ja, altså, hvem er ikke det? Ja, hvem er ikke filosof her i dette landet, eller her på denne kloden? Mm. Men i hvert fall, det å bare vise hvordan en mus og dobbeltklikk fungerer til en fyrsmus. Hold nå for faen. Vet du, er det rart jeg blir forbannet noen ganger? Det var et eget kapittel. Jeg blir sur. Hvordan mus ser ut? Han vet da hvordan mus ser ut! Det er ikke så i går! Ikke datamus, vi snakker om data på fankeren! Snakker ikke om at han har sett en mus i sitt liv, hverken lille hårete eller den andre hårete. Samme det, men det ble, jeg hadde et poeng her. Ja, men dobbeltklikk. Må han kunne dobbeltklikke da? Hva er det han skal dobbeltklikke på da? Ja, men hvis jeg skal åpne et dokument eller noe sånt, ikke sant? Ja, da må du kan jo også gjøre om innstillinger da. Ja, jeg vet det, og det tror jeg også pappa gjorde, men det å måtte bare, her er konseptet datamaskin. Ja. Altså, du skriver inn her. Tastaturet er likt som du kjenner fra skrivemaskinen. Ja, ja, ja. Han har operert en skrivemaskin.
da. Absolutt. Og så kommer de opp på skjermen der, akkurat som på et ark, liksom. Virtuell virkelighet. Ja. Men også, hvor blir det av det? Hvordan får jeg det ut? Da må du printe det. Også, også hvordan fungerer datamusen, for eksempel? Ja. Det vanskelig for en fyr som aldri har tatt en datamuse. Ja, men samtidig, hvis jeg skulle tilbake i tid, og så havner jeg bare 30 år tilbake i tid, så ville jeg blitt litt skuffet. Jeg kunne tenkt meg hvis jeg først skulle dra tilbake i tid. Dra tilbake og drept Hitler, da? Er det det du skulle gjort, eller? Nei. Jeg er så redd for alle ringvirkninger av å drepe Hitler, ja. At for eksempel, hvis du dreper Hitler, da blir ikke du født, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Altså, at det er noe sånt nå. Butterfly-effekt. Er det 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 heter? Ja, du har ikke sett den filmen med han, typen eksen til Demi Moore. Den har jeg sett, den likte jeg ikke så godt. Jeg likte den. Ja, jeg likte den også. Når en butterfly liksom vifter med vingene et sted i verden, så får det sånn store, store konsekvenser. Kaos-teori. Ja, er det ikke et eller annet, den vifter med vingene sine i Kina, og så blir det orkan i Mo i Rana? Ikke nødvendigvis, men det kan skje, det er jo det som er poenget. Det er ikke hver gang en supert... Unnskyld. Kan ikke du prøve å vifte med armene dine her i studio, og se om du får noen ringvirkninger ut i verden? Eller vi vet jo ikke det, men hvis du får ringvirkning, så må du sende en sms eller en... I Kina så... Sånn, nå har du gjort det 3 ganger. Kanskje du får ringvirkning. Jeg slenger på en ekstra. Nei, da får du andre ringvirkning. Det er sant. Men det var jo allerede en ringvirkning av det jeg gjorde, så vifte han, ikke sant? Snakk om å være filosof. Ja, du er filosof. Du er filosof, du. Men du, skal vi snakke mer om dette, eller kan vi snakke om noe helt annet? Klart du kan snakke om hva du vil, du Bjørte. For det er noen som har sendt oss mail og sms og så lurt på i forbindelse med at dette første episode av høstens sesong med radioresepsjon. Så er det noen da som lurer på om det skal være liksom store forandringer. Jeg mener, i dag hadde vi internasjonal dufttest. Skal det skje masse annet nytt i sendingen vår fremover? Nei, ikke så veldig mye. Nei, men vi er veldig, altså, hvis vi gjør omveltninger, så går det veldig sakte, så det er ingen som skal bli sure for at vi legger om programskjema, for eksempel, at det er sånn som nå skal vi få på et nytt program på ettermiddagen, sånn som TV2 har gjort. Det er ganske kontroversielt, har mye penger og sånn. Men en ting som vi har tenkt å begynne med, ikke i dag, men mandag med en uke, det kom for brått på oss i dag, men vi skal begynne med neste mandag. Det er noe som heter, hvis jeg ikke husker vel, så tror jeg skal hette temakveld. Fordi det klinger veldig bra. Det klinger veldig bra. Og det blir et slags, vi hadde for en stund tilbake, så hadde vi noe som heter foredragsspalten. Ja, veldig gøyalt på mange måter. Veldig gøyalt på mange måter. Dette blir litt sånn, men ikke helt sånn allikevel. Det blir litt foredrag, og så blir det litt Q&A etterpå. Det er litt åpning for at publikum får stille spørsmål. Stemmer et, altså, det er et sånn foredrag vanligvis er. Ja. Nå går jo ikke bare rett etter innlegget. Nei. Litt andre små ting, men det kan vi komme tilbake til. Ja, det er småtterier. Småtterier, ja. Ok, vi skal ta siste runde med postkassa. Hva skal jeg ta? Etter dette her, som er en låt, det er Lars Vaular. Han er bosatt i Oslo, men er opprinnelig fra Bergen. Han bor 3 steinkast fra meg. Ja. Jeg tror faktisk jeg er klar på 2. Fått unge også nå, han. Ja, han var jo gjest i Dagsrevyen, lørdagsrevyen. For han har fått det til, ass. Ja, han har fått det til, ass. Lars Vaular. Ja. Det er sammen med en annen artist også, men den, ut fra det dataprogrammet vi har her, så kan jeg ikke se hvilken artist. Det begynner artist. På S i hvert fall. Det er kanskje det er Sondre Lerche. Jeg lurer på om det, for de har det. Ja, jeg tror det. Dere som jobber med dataprogrammet Digas og Turbo Player, så er det ikke alltid vi ser hele artistnavnet. Men vi antar at det er Lars Vaular sammen med Sondre Lerche, eller kanskje bare kan det Det kan være Sonic også, hun som hadde den hit. Ja, hun lesbiske svarte. Jeg har alt dette på papir, jeg bruker ikke data. Er det Sondre Lerche? Sondre Lerche. Selv har jeg det på tapir, så det blir litt vanskelig å lese. Tore. Vi skal høre Øynene lukket, vi. Ja, vel. Radioresepsjonen på P3. P3. Jeg vil bare si noe vi glemte å få med her i sted i forbindelse med Lars Vaular og Sondre Lerche. Ja. Den som skriver sms her, de er jo søskenbarn, eller fetter og kusine. Ja, så de kan ikke få barn, eller kan de få barn? De kan adoptere. Altså, Lars Vaular har klart det allerede, men det er jo ikke sammen med Sondre. Nei. Ja, de kan jo adoptere. Ja, for det er jo lov for søskenbarn å være sammen, men det er til nød, føler jeg litt i gang. Nei, er det lov det? Ja da, ja, da. Ja, det er lov det. Okay. Men de kan ikke gifte seg. Jo. Kan de det også? De kan i hvert fall formere seg, det er i hvert fall... Det er, de kan... Ja, det er lov, enn så lenge, er det det. Men du får ikke alles velsignelse, det er det som er problemet. Men, hvem sin velsignelse får du ikke? Min? Nei, altså, ikke min heller. Jeg synes det skal man... Jeg vet ikke at Lars Vaular og Sondre Lerche skal ha et seksuelt forhold, et kjærlighetsforhold til hverandre. De er vel, så vidt jeg vet, ikke homofile noen av dem. Nei, det vet jo ikke du. Det vet jeg. Okay. Eller jeg vet ut fra det jeg har lest i pressen at Sondre er jo sammen med hun der som var med i Hotel Cæsar, og Lars Vaular har nylig fått et lite barn. Men det er jo mange sopere som har hatt kvinnekjæreste. Det heter ikke sopere dette. Ok, det heter ikke det lenger, sorry. Sorry. Jeg var ikke klar over den språklige utviklingen. Da stryker jeg det fra mitt repertoar. Ja. Men det er jo mange som har hatt kvinnelige sopere, heter det.
Sotere. Og så gått fra kvinnen, selv med barn og det hele, og så blitt homoseksuell. Det skjer det også. Det skjer, klart, men til de har kommet ut av det berømte skapet, så er de da heterofile. Inntil videre, til det motsatte er bevisst. Ja. Jeg vet ikke, jeg tror ikke det er så mange, eller det vet jeg heller ikke noe om, men jeg tviler på at det er veldig mange søskenbarn, altså homofile søskenbarn, som har blitt sammen. Det, og særlig ikke som en musiker i tillegg. Nei, nei. Og begge to i dette tilfellet. Ja. Jeg kan ta et spørsmål som har kommet inn fra Magni. Hei, Magni! Hei, Magni! Og Magni stiller et veldig åpent spørsmål, men det er likevel interessant, for det har vært mye snakk om denne personen i det siste, og han stiller spørsmålet, hva mener dere om Justin Bieber? Hva mener dere om Justin Bieber, denne barnestjernen? Er han fortsatt barnestjernen? Vet du hva? Jeg respekterer og aksepterer Justin Bieber. Jeg synes selvfølgelig, jeg ikke noen fan. Jeg kunne aldri løpt ned på operataket der da han var i Oslo. Sånn oppfører jeg meg ikke. Men det var en gyllen mulighet til å knuse biler da, uten ja, å bli straffet. Det var det. Mm. Men jeg synes det er ok. Det er ikke noe dårligere det enn mye annet som spilles på radio. Musikken er ikke så forkastelig. Nei. Dessuten så kjenner jeg han ene som har skrevet for Justin Bieber. Og så ser det sånn. Skrevet? Han, André, vet du, André Lindahl. André Lindahl? Ja, André, kjenner han litt grann. Og det, han, jeg er venn med på Facebook, og altså, det var litt sånn gøy. Hvor kjenner du han fra? Ja, what the hell? Jeg er fra Søndre Nordstrand. Men hva, eller fra Nordstrand, du var egentlig etterledd til Justin Bieber? Vet du hva? Ja, det er helt riktig. Og det betyr at dere bare to ledd til Justin Bieber. Vi kan jo bli kjent med André Vio da. Slipper å ha det dumme ekstra leddet. Det er ikke noe dumt ekstra leddet. Kan du spørre Justin Bieber for meg? Altså, kan du spørre André Steiner om han kan spørre Justin Bieber om han har lyst til å komme i bursdagen min? Har du bursdag nå? Bursdag i november, men jeg inviterer Justin Bieber. Jeg kan til dels like musikken hans på radio. Jeg ville ikke kjøpt albumet, som det heter, nei, eller LP-plan. Maten, og satt den på hjemme og ligger på sjøsselongen og hørt på, det ville jeg ikke gjort. Men det rare, jeg vet veldig mikroskopisk lite om denne artisten her. Det ene som jeg kjenner til, det er den sangen som du, Steiner, går rundt og synger på. Oh, ja, den der... As long as you love me, we can be simple. I'll be your heaven, I'll be your gold. As long as you la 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 la. Men det er ikke den største hiten. Det er ikke den. Nei, det er den siste hiten. Ja, men det er ikke den. Du går rundt og synger på. Du synger på den. Baby, baby, baby. Men kan du ikke den? Det er den jeg sier kan da, fordi du synger. Hvis du hadde fått den i radioen her din, hadde du klart å synge den? Nei, det hadde jeg ikke. Da hadde du klart å synge la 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 la. Nei. Er det André Lindahl som har skrevet den sangen? Det husker jeg ikke. Nei. Jeg skal høre med André. Så står det Lindahl Bieber, skråstrekk Bieber, liksom Lennon McCarthy. Ni. det vil jeg tro, hvis han har vært med på å skrive den. Søren så stas. Men det jeg synes er rart med Justin Bieber, hvis jeg bare skal avslutte det, det er at han har kommet så langt i livet som andre, altså de andre som driver med det samme som han, de er ofte 39 år nå, så hva skal han drive med? Ja, men Mozart hadde kommet mye lenger, han. Da levde de ikke så lenge på den tiden. Bare en liten ting, for det er alltid litt sånn spennende når folk, sånn som André da, Lindahl, han blir jo, altså, i det han får noen låter på Justin Biebers siste album, så blir han jo automatisk mange millionær. Det må han jo bli. Tenk så gøy for André det er. Ja, og jeg kommer fra slummen i Oslo og tjener. Ja, men han bodde liksom ute på Hauketo der. Uff, så trist. Ja, ja men det, nå bor han sikkert i USA. Han, ja. Men hvor kan man be om en liksom, litt pengestøtte? Altså, jeg synes det er... Ja, men trenger du, hvis du trenger pengestøtte? Jeg bare føler det der, og for meg å be om pengestøtte, det sitter så langt inne. Pengestøtte? Du har jo full jobb. Ja, men det er jo det jeg mener å si. Det må jo heller være at han kommer i bursdagen din, Steiner, eller Tore sin, og så spør han, hva ønsker du deg? Penger! Ja, 10 milliarder kroner. Nei, men si ikke beløp. Det er ikke vanlig å si beløp. Man skal si hva ønsker man? Man ønsker seg penger, og så kan man håpe på det beste. Da får du jo 500 kroner, da. Det er jo ingenting. Ja, for det er det som er standard. Ja, det er det. Hvis du er rik, så gir du 500 kroner. Bortsett fra Bjørte, han gir 700. Ja. Bare for å heve seg over. Ja. Ok, skal vi ta et spørsmål til? Ja. Rekker vi det? Ja, ja. Vi skal ta dette spørsmålet som kommer fra en kvinne. På 25, en jente på 25, hun begynner på høyskolen i morgen. Jeg sier som andre radioprogram sier når det er anonymisering, du vet selv hvem du er. Ja. Du vet selv hvem du er. Kunne du funnet på et eller annet sånn Karina eller noe sånt da? Karina, det er jo... Er ikke det en måke eller noe? Jan Eggums måke, hvis det er lov å si.
Karina. Nei, det Toya. Jeg blander med Toya. Ja. Ja. Det La oss kalle henne Karina. Jeg mener han Karina. Han synger om Karina også. Ja, han gjør det, men det ikke en måke. Det ikke en måke. Er Toya en måke? Ja, det en måke, eller en annet... En annen ful. Ja. Jan Eggums... Svane! Svane, ja, ok. Ja, Jan Eggums svane. Jan Eggums måke. La oss kalle henne noe annet da, som ikke en Jan Eggum-sang. La oss kalle henne Åse. Benedikte. Oi, ja. Benedikte. Ja. Begynner på høyskolen i morgen på forkurs for ingeniør. Jeg er jente på 25 og lurer på hva jeg skal ha på meg. Noen tips. Og det der ikke noe. Ja, men det liksom, fordi hvis du skal på ingeniørutdanningen, så det er ikke så vanskelig å imponere rent klesmessig, tror jeg, på en sånn utdanning, fordi ingeniører er ikke så opptatt av... De er ikke ingeniører enda, det er sånn problem. Nei, ok. Nettopp. De er motbevisste studenter, ja, så du burde ha på deg det mest trendy du har, mitt tips. Ja, det mest trendy du har, for å se, det første inntrykket, ikke sant? Du skal kanskje møte mange medstudenter og studiner. Første inntrykket er veldig, veldig viktig. Ha på deg det mest trendy du har. Hvis du vil framstå trendy, da. Hvis du vil framstå sirom på traus, så ta på deg det mest sirom på traus du har. Eller nå har jo vært så stas med OL og håndballjentene. Ta på den norske landslagsdrakten i håndball. Jeg trekker det tilbake. Nå er det sånn. Nå, tresko og håndball. Du gjorde det nå. Du prøvde å jobbe i et humorprogram. Ja. Det var det du prøvde hardt du kunne på å jobbe i et humorprogram. Det er derfor vi aldri får jobb i et ordentlig humorprogram. Vi har sagt det er ikke humorprogram dette her. Det er lettbeint. Det er alltid sagt. Ja, det hender det er humor. Det hender av humor. Ja. Det er humor. Nei, ta på deg mest trendy du har. Også kanskje sjal eller skjerf. Ja, eller, ikke ha på deg truse. Bolero? Hvordan? Ikke, bolero går fint an hvis det er trendy. Ikke ta på deg truse. For... Ja, dongeri shorts da. Det er kult. Dongeri shorts uten truse. Ja. Der, nå begynner vi å snakke ikke trendy. Ikke truse. Ja, og kanskje noe Dr. Martens eller sånn. Gjør vurderingen selv. Det tror jeg det lureste. Ja, nå må vi runde av. Ikke hør på oss. Vi må runde av. Tusen takk for alle spørsmål. Bare hyggelig for alle svar. Vi skal høre Rihanna og Calvin Harris. Dette her er We Found Love. P3. Dette er Radioresepsjonen. På P3. Bing, bing, bing. Det er lett å lage. Ja, men det er veldig lett å lage. Når du først har den inne. Si det til Stargate-gutta. Det er lett å lage Stargate-gutta. Hva som skjer nå, tenker dere nylig til. Ja, det får vi forklare en annen dag. Jeg tror jeg får den. Det er jeg som får. Den er på vei til meg. Den er på vei til meg. Utrolig deilig at Steina fikk den i dag. Steina fikk den. Hva er han fikk for noe? Han fikk et støt. Støt gjennom en liten diskusformet sjokkmaskin, som du skal få høre mer om i morgen og resten av livet. Jeg skyter deg i rumpa di. Kommer ikke noe på første, det er typisk. Bakpå, den er vår. Bakpå låret. Den stemte deilige du har fått ny dongerebukse, du, Steinar. Nei, jeg har... Du har fått ny dongerebukse, Steinar. Punktum finale. Mer om det senere uken. Jeg lover at jeg... Jeg lover den er ikke ny. Kan du ikke lage en reportasje om den nye dongerebukse, Steinar? Det er ikke ny. Jeg lover den er ikke ny. Jeg har hatt den kjempelenge. Hvorfor sier du at den er ny? Det er ny sko. Kjempefine sko. Takk for at du hørte på radioresepsjonen i dag. Tusen takk for alle sms'er og e-poster. Deilig å være tilbake igjen sammen med dere. Vi er selvfølgelig på lufta i morgen også. Ja. Og last ned podcasten og så videre. Besøk oss gjerne på våre nettsider nrk.no/rr eller på Facebook eller, ja, det er, dere vet det best selv. Absolutt. Ok, ha det. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.